Messi. Cai.
Jo. Okay. Let's go, South Africa, let's go! Keep her, Ainsley! Come on, Japu! Come on, back him, Israel!
Okay. Don't look at the ball. Don't watch the ball. Play the ball.
allocate. Asta la bara. Från blå.
Ja. Och vi hade 3-3. Och så var det fördel egentligen. De har bara... Ja, jag vet. Sen straffen. Det där var inte straff. Det där var frispark till din, ja. Ändå, så mycket. Man kan ta det som ett man får lyssna. Det är samma sak som mig. Jag kan ta till. Det som är 6, 7 av 10 kronor. I det brukar missa 10 kronor. Har ni köpt någon gång en match? Det är helt perfekt. Oh!
Må vi ha det? Den banen ser bedre ut nå enn da vi var. Hva fant du ut? Ja. Å ja, jeg kan godt være det. Har du drukket opp hele tiden? Det er det du kan se på. Er det det som gjør det? Hva skal vi se? Hvis Elina skal spille sentralt, så tenker jeg sånn ish midten. Skal du spille i stopper? De har byttet henne til sentral denne kampen. Midtbane? Midtbane? Ja, precis. Jeg så det. Du sa midtbane. Ja, det gjør fire.
kan prata svenska. De fattar svenska. Fattar ju norska. Nei! Keeper gikk for tidlig. Han får på ny. Keeper gikk for tidlig. Ja, de ska kolla på vår match. Men keeper gikk for tidlig. Der, ja. Hvilket nummer sa vi? Her er eldre. Men det sa til mamma som var Til Bøllo. Til Bøllo. Ja, til Fadder. Ja, normal med lyd. Ja, jo. Lys og lyd og... Ja, det er 4, det er ingen lyd, så er det sånn også. Det er ingen lyd. Ja, men han målvakten var ju nära. Han kastade riktigt håll. De leder så mycket till. Du har sultat mot Gilla. Jag tror du leder så mycket. De